I et justismuseum så hører det naturligvis med at man viser frem litt av soningsforholdet, alltid på å si, eller straffemetoder og straffeutstyr, og dette da er jo en ganske sånn legendarisk benk som har en sentral rolle i norsk rettshistorie, fortell. Ja, det her er en såkalt risebenk. På 1800-tallet så var kriminelle lavalder i Norge kun 10 år, og hvis man da skal straffe et barn, så måtte det gjøres på ordentlig vis, og da ifølge loven og offentlige forordninger så skulle den her risebenken brukes. Da kunne dommeren dømme det her barnet til mellom 8 og 24 slag ris på blotta rygg på den her risebenken, som da var brukt på Kristiania distriktsfengsel. Ja, og det var sagt litt om hvordan det skulle utføres, om hva slags utstyr eventuelt og lekting også. Ja, altså, det blir beskrevet som om det er med spansk rør, eller om det er med en slags pisk, men det er litt sånn usikkert akkurat det, hva som blir brukt til enhver tid. Så der må vi dessverre bruke litt fantasien. Ja.